Ja, velkommen til Seilmagasinets TV-sending, en sending med innhold fra Seilmagasinet 3, vår nyeste utgave. Og i denne sendingen så skal vi blant annet se på hvordan en kan få falmet gelcoat til å skinne igjen. Ja, og så har du vært og seilt ikoniske Swan 65 i Kroatia. Mm-hmm. Og jeg har forsøkt å seile Skagen Race. Vi har også innslag om America's Cup. Videre har vi testet to moderne familieturseilere. Hanse 410, og du får 41. Men først litt reklame. Ja, Aksel, du kom deg ikke til Skagen i år heller. Nei, tross for at båten var mer strøken enn noen gang. Jeg har til og med laget sak om det. Hva om båten skulle på EU-kontroll. Mm-hmm. Og som en del av saken så fikk jeg riggen sjekket. Mm-hmm. Tross dette så røk jeg det mellomvantet i riggen. Et tretthetsbrudd, rett og slett. Og da var jeg bare nødt til å søke nødhavn. Heldigvis sto masten. La oss se et videre innslag. Om båten skulle på EU-kontroll, hvordan hadde båten din klart seg? Det har jeg laget en sak om, og fått proffe til å sjekke min båt teknisk, både rigg og gassanlegg. To seilere fra Tjekkia skal seile min båt under VM til sommeren, og som en oppkjøring ble de med på Skagen Race. Med tre ombord seilte vi klassen for fullt mannskap. For to år siden blåste jeg ut begge seilene rett før mål. Kjedelig, for vi ledet klart min klasse. Denne gangen var det meldt mer behagelig vind, med en kryss. Perfekt. Nå har starten gått av Skagen Race 2024. Vi hadde en elendig start. Rett før, eller fem minutter før start, akkurat skrudd av motoren, så dreide vinden veldig, så vi klarte ikke å stå opp på styrbordhalser. Og vinden forsvant helt, og det gjorde at de store båtene som startet 10 minutter etter oss, de kom jo med motor og la seg over oss og drepte egentlig starten til oss i mindre, i den lille nordredningklassen. Så fikk vi et lite blaff, og så klarte vi å få litt fart og styringsfart og komme oss rundt bøya. Vinden er ganske østlig, og det er jo lite vind her. Det blåser mer vind ute i bolærene. Ja, nå kan jeg i hvert fall ikke klage på vinden. Det blåser 7 sekunder ut, kanskje 8 i kastene. Og vi seiler 6,5-7 knop. Marsjer unna. Vinden kom... Ja, før vi kom til Horten så hadde vi fått vind. Og så har den økt ganske fint etter det. Ja, det begynner å bli lyst ute. Vi har passert Vedrørna. Nærmer oss rundingsmerket. Cirka en halv time dit. Det blåste jo opp i går kveld, og det var, vi gikk sydover, forbi, langt forbi Færder, så veldig mange andre båter også. Tanken var å komme litt ut, sånn vi seilte på styrbordhalser mellom Koster og Vedrørna. Men vi måtte ta drev, fordi at det var rett og slett litt for mye bølger og litt for mye styring. Med drev så holdt vi roret mer stille og klarte å øke farten. Vi ligger ganske godt an. Første båt, den Enderpøl, har rundet. Så vi har gjort klart til et andre rev. Regner med at vi trenger det når vi nærmer oss Skagen. Da kan det blåse opp en 15 sekunder. Årets Skagen-seilas endte i Sverige i år også. Ganske dramatisk egentlig. Vi rundet Storebergrunden. Og satte kurs mot Skagen, og var egentlig ganske fornøyd med både
prestasjoner og fart og alt. Hadde det gøy. Den slet litt med trimmen, den var storskjøret. Tenkte jeg, liksom, hva må jeg dra i her for å få dette her til å se bra ut? Og var liksom litt konsentrert rundt det. Og så plutselig så oppdaget jeg at det ene vantet mellom salingene var borte. Og liksom fra, det var en sånn skikkelig guffen følelse. Fra å liksom da ha det hyggelig og gøy og være skikkelig gira til å bli livredd egentlig. Så var jeg på kanten av et stup og bare ventet at faen, nå går masten. Vi fikk slått over, og så fikk vi, da sto masten fint. Tok vi et rev til, og så satte vi kurs mot Smøgen, sært forsiktig. Nå så vi at det vante, det har bare løsnet, skrudd seg opp, tenker jeg. Så vi regner med å få det til å sitte igjen med å skru litt. Men det ble jo, ja, så vi klarte å berge båten, det kostet ikke noen penger. Vi kunne kanskje liksom klatre litt i masten og ha stol med og fått satt på det vante, men det er jo litt unødvendig å ta risiko også ut på havet. I Smøgen fikk vi surret fast vantet med Dyneema. Vi manglet ca. 2 cm for å få det så stramt som det var opprinnelig. Vi seilte hjem forsiktig med ett rev. I Smøgen fikk vi også se resultatlistene. Der så vi at båter rundt oss, da vi brøt, gjorde svært godt. Og dette var båter med høyere måletall. Strategien vi hadde ville gitt uttelling. Og du har seilt enorme Swan 65 fra 70-tallet. Det må ha vært litt av en tidsreise. Ja, det kan man si. Det blir jo en litt annen bruktbåtsak denne gangen, men Swan 65 er fremdeles svært interessant. Jeg var jo så heldig å i fjor klare å seile en uke ombord i Swan 65 i Kroatia. Og jeg fikk da føle på søsterbåten til den som var den første som vant Hvitbredd. Og det andre ord sa at dette er en uhyre sjøsterk båt, men også en båt som ble bygget da den trengte 12 mannskap for seilen. Det er nok med vinsjer ombord, kan vi si. La oss se. Swan 65. Et ikon. Noe som symboliserer en epoke, kultur, en nasjon eller lignende, er en av definisjonene til ikon. Ser vi på ikonet Swan 65, ser vi mer enn bare en båt. Vi ser en tid. Swan 65, tegnet av Sparkman og Stevens, ble lansert av finske Nautor i 1971. Og i en tid hvor en 25-foter var en romlig hytte for småbarnsfamilier, var 65 fot absurd. Båten var i 1971 verdens største seilbåt bygget til glassfiber. Konstruksjonen ble udødeliggjort i det første Whitbread Brando World Race, nå kalt The Ocean Race. I det deltok den ukjente meksikaneren Ramón Carlin, og sammen med et mannskap bestående av venner og familie, vant han med sin nybygde Swan 65. Båten fikk mye av æren for denne seieren. Swan 65 er basert på aluminiumsbåten Dora 4 på 61 fot, senere kalt Tenacious og eid av Ted Turner. En båt som blant annet fikk seier i Fastnet 79, det året hvor minst 24 båter ble forlatt og 15 seilere mistet livet. Det at Swan 65 fikk seier i Whitbread, og at den i tillegg er basert på vinneren av Fastnet i 79, sier noe om båtens ekstreme egenskaper. Mye av dekksutstyret ble produsert in-house av Swan. I den tiden hvor båten ble produsert, var nærmest alt dekksutstyret som var tilgjengelig på markedet for smått. I skrivende stund er det 5 eksemplarer av Swan 65 til salgs på det internasjonale marked. Den rimeligste, skrog nummer 2, har en avertert pris på 275 000 euro. Selv om disse ikoniske båtene kan virke rimelig innkjøp, så er det ikke der penger ligger. Det som koster med en slik båt er å holde den ved like, og tommelfingerregelen om at vedlikehold koster 10% av båtens verdi hvert år er definitivt ut av vinduet. Ta dekksutstyr. Hvis du skal bytte ut alle de 16 vinsjene som vi hadde ombord Coeur de Lion, hvorav de 2 største er elektriske Andersen 77-vinsjer, snakker vi sannsynligvis om millionbeløp. Man seiler på dekk i en slik båt. Gjort tydelig av dekksutstyret, og det er noe som i mange tilfeller kan være farlig. Under første utgaven av Whitbread ble 3 seilere skylt over bord og mistet livet. Også utformingen av interiøret er noe underlig etter moderne standarder. Mens båter i dag bygges som flytende leiligheter og er ideelle i havn,
Swan 65 sitt interiør utformet for havet. Båten har 12 køyer, hvorav alle så godt som enkeltsenger. Utforming av interiør et spørsmål om prioritering av plass og skrogform. Og i en båt som Swan 65 salong og bysse prioritert, og det i en båt som snevrer seg inn i hver ende. Det fører til at mye av mannskapet blir stuet forut i trange køyer, slik det har blitt gjort i århundrer. Til gjengjeld interiørarbeidet uhyre solid i forhold til moderne standarder. Før i tiden skulle man kunne gripe tak i hva som helst i det man mistet balansen i mye sjø, eller ramle over det, og det skulle holde. Og det gjør det i Swan 65. Swan 65 ikke en moderne obosleilighet på vannet. Det en skikkelig båt. En båt med sjel og personlighet, og i dens tilfelle en som inspirerer til trygghet og gjør deg følelsen av at du kan dra hvor som helst, når som helst. Det skader heller ikke at båten alltid den vakreste i bukta. For Swan 65 mer enn en konstruksjon av glassfiber, tre og metall. Det et ikon, og gleden av å seile og leve med et ikon gjør at mye fort kan bli verdt det for den rette personen. Swan 65 som vår skippe sa, mer kul enn den dyr. I alle fall i innkjøpspris. Og du, Aksel, har fått båten til å skinne. Ja, det har jeg forsøkt på. Jeg har polert båten hvert år. Blå båt. Men ikke akterspeilet. Der hadde jeg tenkt å foliere. Men i stedet så bestemte jeg nå for å teste ut keramisk coating. Det et vidundermiddel som har vært mest tilgjengelig for proffe, men nå så får du tak i en løsning for amatører, og det jeg forsøkt. Men ingenting gratis. Coatingen bare et lag over en perfekt gelcoat. Og helt perfekt ble det ikke. La oss se. Blåtskrog, det noe skitt. Og nå skal jeg prøve å få den hekken her til å bli bra. Jeg har røbbet og anslippet sidene, men ikke hekken. Og det på grunn av at hekken hadde tenkt å legge på wrapping, eller på folie. Nå skal jeg heller ta og polere den skikkelig, eller røbbe den skikkelig. Og legge på coating. Mirka har kommet med en coating som jeg skal prøve. Og den ser sånn ut. Ja, coating rett og slett nesten som en klarlakk. Så du legger utenpå en polert flate. I stedet for voks så legger du den her. Og den knallhard og den kan vare i opp til 3 år, sier de. Underlaget var perfekt. Og for å starte her og få litt liv i det, så bruker jeg også vannslippningsutstyr. Og da har jeg også fra Mirka Abralon, sånne skumplater. Og den her 3000, den 4000 grain, og jeg har også 1000. Så det vil si at det som vannslipping, veldig fint vannslipping. Det går mye fortere enn røbbe. Røbbing ca. 4000, og polish 8000 ca. Så jeg begynner med disse her, og så røbber jeg litt til slutt. Og da skal det bære bra nok glans til at jeg kan legge på den keramiske coatingen. Polering jo egentlig sliping, og røbbing litt grovere polering. Så det snakk om egentlig, når man polerer, så skal man gjøre det blankt. Og på en bil skal man være veldig forsiktig med å polere, for det lakken så tynn. Men på en båt så gelcoaten ganske tykkere, så da kan man polere og ikke minst røbbe uten å være så forsiktig. For det et tykt lag. Det som skjer med gelcoaten at den blir, den krakulerer egentlig, oksiderer. Det vil si at overflaten, i stedet for at den helt jevnt kuttet, sånn som den var i støpformen, så blir det små sprekker og små... Ja, hvis du går på mikroskop, så ser du at det veldig ujevnt. Og det man må gjøre for å få det fint, å slipe vekk de ujevnhetene, sånn at du får en helt rettskåret overflate.
det voks gjør at den fyller opp sparkligheten liksom de gropene, så det ser blankt ut så lenge voksen der, og når voksen borte så blir det matt igjen. Men hvis du klarer å kutte ned, slipe ned, så det blir helt flatt, sånn som det var når båten var ny, så holder det mye lenger, og da trenger man ikke å polere en blå båt 2-3 ganger I løpet av sesongen. Keramisk coating jo blitt veldig populært på bil, men det proffe som gjør det, og det fordi at hvis du gjør noe feil, så du egentlig litt fucka opp. Du må gjøre det riktig, du må ha bra utgangspunkt, du må vite hva du gjør, rett og slett. Og da begynner jeg bare med aksepeilet. Jeg må lære meg dette her. Og her det mye, mye rubbing, sliping. Så når det gjelder å velge poleringsmidler, så det greit å vite hvor bra stand båten Og jeg ser jo veldig godt, når det blå båt, så ser jeg jo poleringsmiddel som veldig effektivt. Det vil si det sliper godt. Det gjør jo at garnet eller padden blir blå. Tar jeg et finere poleringsmiddel, som gir, kanskje fikk glans, bra for en ny båt, så blir ikke den blå. Og det vil si at da polerer det ikke så godt, men du gir en bedre glans da. Så hvis du har en ny båt, så skal man ikke bruke noe grove greier. Da skal man bruke noe fint. Og når jeg en gammel båt, 20 år gammel, så kan det være litt røff. Det jeg gjør nå at jeg skal legge på den Polar Shine Marine Surface Protection. Det skal vare 2-3 sesonger. Keramisk coating gjør at du får en hard overflate, en vannavstøtende hard overflate, som gjør at vannmøkk og sånn ikke sitter. Det hydrofobisk. Jeg har brukt nå ganske lang 2-3 dager på å polere og slipe og gjøre aksepeilet pent. Det ikke perfekt, men en gang må jeg si stopp. Først skal jeg vaske nå med en spesiell vask. Og så skal jeg fuktspraye på keramisk coatingen, og så skal jeg gnide av med en svamp. Og så skal jeg spraye mer vann, og så skal jeg gnide av med en fiberkutt. Egentlig skal jeg bruke høytrykksspyler, det har jeg ikke. Så hvordan gikk det? Det nå over et måned siden at jeg la keramisk coating. Og hekken blitt bedre enn noen gang. Og den også blankere enn selve skroget. Mirka har to typer keramisk coating. En for proffe og en for amatører. Jeg brukte den for amatører, og den nok enklere å bruke. Det legger seg litt salt på hekken etter å ha vært ute og seilt, men det spyles kjapt av med litt ferskvann. Jeg får raskt opp finishen igjen også hvis jeg sprayer på litt final finish, rensemiddelet som fulgte med. Når jeg ser tilbake så burde jeg ha startet med litt grovere sandpapir, og så burde jeg brukt mer tid på den avsluttende prosessen for å få en finere, høyere blankhet. Hekken blitt blank, men det ingen høyglans. Ja, og du har også testet poleringsmaskiner på batteri. Ja, og det mye, mye bedre uten ledning. Jeg testet en veldig prisgunstig variant som koster nå under 1000 kroner. Og det inkludert batteri og lader. Men batteriet litt lite, så jeg måtte lade cirka 3-4 ganger for å ta hele båten. Men den lader ganske kjapt. Men hvis du har et system fra før, da, hvor du har lader og batteri og sånne ting, og de har også en poleringsmaskin, så vil jeg kanskje valgt det. For det blir veldig mye ladere hvis du skal ha egen lader til alt du har av elektriske verktøy. Mm. Ja, jeg laget en kort film. La oss se. Polering en del av båtpussen, og ja, jeg synes det en ganske hyggelig jobb egentlig. Og det blir jo enda morsommere, eller i hvert fall enda enklere, med litt bra verktøy. Og skal du ha elektrisk verktøy i dag, så det batteri som teller, uten ledning. Det gjør det så mye enklere å jobbe. Jeg har hatt gleden av å bruke en pussemaskin, en biltema slipemaskin. Jeg har polert sånn mindre flater, enklere jobber, i cockpit og på dekk og sånne ting. Det funker ganske greit. Denne her bruker samme batteri som drillen min og litt annet verktøy også. Men så har også
Ja, Citronic har begynt å selge en ganske prisgunstig, litt mer profesjonell poleringsmaskin. Begge disse her oskulerende, det vil si at den surrer ikke rundt, men den går litt frem og tilbake, lager et mønster i selve bevegelsen, og det gjør det litt penere, og så spruter ikke så mye. Jeg har jo en elektrisk poleringsmaskin som jeg bruker med en sånn ullpad, svær, som veldig fin for store plater, men det spruter jo veldig når du legger på polishen. 1350 kroner koster den her, og det egentlig ikke så... Det egentlig billig når det med batteri og med lader. Det følger også med to sånne skumpadder, litt myke. Hvis det tøff jobb, så det greit å kjøpe en litt tykkere ekstra. Jeg så en sånn tilsvarende, en med ledning som kostet 100 kroner billigere. Og så får du på biltrepa, så får du en sånn med ledning tilsvarende, det med ledning til ja, 850 kroner omtrent. Så det ikke så veldig mye opp å få den friheten med batteri. Men hvis du har lader og har et system fra før, så ville jeg kanskje anbefalt det, hvis de har en bra poleringsmaskin. Ellers så er det mulig å bruke en slipemaskin også, så får du alltid et. Og du kan selvfølgelig også bruke denne her til å slipe. Jeg er jo veldig glad i å bruke sånne vannslipningspadder, eller rondeller. Den fra Mirka. Får du her fra 1000 til 4000 korning. Og disse kan du også bruke å vaske med, bruke med hånda også, og gnikke og gnu. Jeg har testet den her litt nå, og den veldig god å jobbe med. Den har ganske lite batteri, så den ikke så tung. Nå skal de selge et større batteri også. Det kanskje drawbacket her, at du trenger egentlig to batterier. Det varer kanskje en time, og det spørs hvor tungt du presser. Men må selvfølgelig med batterilader også. Og det jo da i motsetning til veldig mye annet du kjøper, så er det uten batteri. Jeg så litt på prislisten her. Makita har en til nesten 4000 kroner. Man må kjøpe batteri i tillegg. Og så har Roby en til 1700 kroner. Som veldig fint hvis du har det batteriet og den laderen fra før. Men hvis du ikke har noen batterier og lader fra før, så jo dette her et gunstig kjøp. Ja, og så har du vært og testet båter. Ja, eller i fjor høst så var jeg og seilte splitter nye Hanse 410, og også du får 41 i Spania og i Frankrike. To båter som setter en ny standard. La oss se på filmen. 40 fot den viktigste størrelsen for de store verftene. Det gjør det spennende å se hva Hanse og Dufour har kommet opp med i konkurranse mot Bavaria, Beneteau og Chanot. Vi seilte Hanse og Dufour i høst, Hanse i Barcelona og Dufour i La Rochelle. Begge båtene har svært like dimensjoner, og prisen også lik. De starter på 3,7 millioner begge to. Men dette komfortable båter som krever mye utstyr. Også litt seil det verdt å bruke noen kroner på. Med elvinsjer, baupropell, cockpittelt, utebysse, gennaker, elektronikk og sikkerhetsstyr og så videre og så videre. Så kan du nærme deg 5 millioner kroner. Hanse og Dufour representerer den nye standarden innen familieturseilere. Men de har også sine ulikheter. Hanse litt mer sporty, og den har bare ett bad og to lugarer som standard. Dufour har to bad og tre lugarer som standard. La oss titte litt nærmere på disse båtene. Dette nye Hanse 410. Fantastisk båt. Enormt svær. Jeg liker også stilen under dekk her. Du kan få den båten her i fire forskjellige dørker, fire forskjellige tresorter. Dette her vel en sånn stil som veldig mange vil like, vil jeg tro. Jeg synes i hvert fall det funker bra. Ganske komfortabel å sitte her. Hansa har jo kjørt byssa, en elbysse bak, som de pleier å gjøre. Denne båten her en to-lugasj, så byssa litt større. Vanligvis skulle byssa stoppe her, men
Så du får et skap ekstra, og så får du direkte tilgang til stuerommet bak her, som praktisk. Men det virker litt sånn uferdig. Du kunne brukt denne plassen her mye bedre. Men det ville kostet mye penger også. I denne her så har du et bad, og så har du bare en enormt svær eierlogar, hvor du har en liten arbeidsplass i stedet for. Og det funker jo fint det når man er mange mennesker, og man skal gjøre litt jobb, så kan man sitte her i stedet for på kartbordet, for det, på kartbordet så er det ingen ordentlig sitteplass. Hyggelig sted å sitte også, hvis man skal ta på seg skoene og sånne ting. Mye skapplass, både åpne og lukkete. Køya er brei, en sånn island bed som folk liker, og når det blir litt gamle og skal inn og opp og tisse seg om natta, så er det veldig fint å ha. Jeg liker salongbordet her med skuffer og skap, så det bruker de sjansmulighetene som er. Kartbordet er et stående kartbord. Ja. Det gir jo masse volym da. Svært skap her, som er praktisk. Men ingen god arbeidsplass. Aktelogaren, brei, lys, trivelig, bra med lufting. Tre luftepunkt, det synes jeg er bra. Ute i siden som du kan også åpne, selv om det er litt regn. Og så har du da den under sprayhuden du kan åpne. Og det er jo kjempefint. Ja, det ene badet her er jo veldig svært med ordentlig dusj. Sånn bad skal være. Så er det jo greit med gripehåndtak. Det synes jeg er fint. Så det kan være skjøn. Kunne godt vært et gripehåndtak her på bordet også. Ja, slik ser det ut i en av verdens største 40-fotere. Denne eilogaren her er jo som en 50-foter for noen år siden, med et svært bad, en eget dusjrom. Litt kule sånne smarte løsninger. Her er det en egen ladeplate for mobiltelefonen, som jeg da filmer med nå. Det er alltid kjekt, alltid kamp om å få lade mobilen. Bra med skap i parkingen her også. Går vi over til salongen, så er det, eller byssa, så er det spesielt kjølemulighetene som imponerer. Her har du et kjøleskap med åpning fra toppen. Og så har du den dør her til kjøleskapet, hvor du kan da, ja, det er helt gedigent svært eget kjøleskap. Både fra oversiden og fra siden. Alt er dempet. To vasker i byssa, og så er det masse sånne smarte rom her for flasker og sånne ting. Så byssa er et bra salgsargument for denne båten her. Og så har de gjort noe med da hovedskottet, laget et litt sånn designpanel her. Det synes det funker ganske bra. Indirekte lys, ser elegant ut. Men så er det en plate her på døren, og den har begynt å løsne, men det er bare å klippe på plass igjen, men det tåler styrvis ikke så mye sjøgang. Ja. Det som er unikt med båten her også, er at den har tre bad og tre logarer. Du kan også ha fire logarer. Det du mangler er kartbord. Ja, dette badet her har blitt et rom for en kode. Det soverommet her, logaren her, har blitt et rom for alle putene i cockpiten, samt genakker. Og så er det et bad her også. Badene bak er ganske små. Og så har vi da vist hvordan forpiggen ligger. Her er det også en ladeplate. Greit med hyller. Du har til og med USB-utgang på lampen her, så du kan lade to USB-utganger og en induksjonslading. Det må jo være kidsa være relativt fornøyd med. Så er det også da, du har en sånn puff du kan skyve frem og tilbake her i salongen. Salongen er ganske hyggelig, fine materialer. Ja.
Bordet blir ofte litt for lite når det en sånn usofa. Rett og slett, det ikke nok steder å plassere tallerkener hvis vi skal makse det, men ja. Her blir man ikke mer enn 6, så det går bra. Nå ute seiler, du får 41. En ekstremt stor 41-foter. Når du sitter og styrer, så føler du at dette en 50-foter. Den så brei, og den så svær. Både på godt og vondt. Jeg føler den trygg, og føler den egentlig velseilende. Ganske svær genakker, ganske mye seil. Ganske bra seil også. Det de stiller opp med gode seil fra Hellstrøm hvert år der. Styrposisjonen var litt slarkete, vi fikk strammet den, så da ble den litt bedre. Så her det som på mange andre franske båter, du sitter på lavt styrer, og så sitter du med rumpa på dekk, hvor du vil bli klispet hver gang det kommer en bølge over dekk. Det jeg egentlig litt misfornøyd med. Når det så stor båt og så stor cockpit, så kunne de hatt en bedre løsning. Vi ville nok fått vinst, da rattene litt lenger inn og fått litt mindre plass, men ja. Ekstremt brei i forskipet. Og det har de gjort fordi at de skulle få plass til å ha en mulighet til to lugarer ved siden av hverandre, mens to store kegger forut. Og det har gjort at ja, når du har en eierlugar foran her, så blir det helt enormt tvert. Litt mye tausnur på dekk. Dette båten her en Ocean-versjon, det vil si at den har oppgradert dekksutstyr. Og det den som er mest populær. Og så har du også en racing-versjon, en performance-versjon, da, som har stort sett skjøt i cockpiten og litt lengre bom, og litt mer seilareal. Og så har du da en easy-versjon som har mindre dekksutstyr, bare to vinsjer. Det mer en charter-båt. Denne båten her har jo da 10 dekk i tillegg, og bedre seil selvfølgelig. Denne båten vi seiler nå, den koster 400 000 euro, inkludert fransk boms. En ting jeg litt misfornøyende er at det ikke går an å... Det ikke akterslagstramming. Det to faste akterslag. Det går jo an å sette et strammesystem mellom disse akterslagene og få en ganske enkel løsning. Men ja, franskmenn ikke så opptatt av å skulle stramme akterslaget. Så hvilken båt ville jeg valgt? Ja, skulle jeg på langtur og seilt med få personer, så ville jeg nok gått for Hanse. Men hvis jeg skulle på tur, kosetur med en svær familie, og bruk for alle de tre lugarene, så ville jeg valgt den du får. Begge båtene kommer i hvert fall til Båter i sjøen i september, og de det verdt å ta en titt på. Og også ta sjekke opp mot... de nyeste modellene fra Chanot, Bento og Bavaria. Ja, og nå nærmer det seg America's Cup. Det gjør det. Ja, i oktober så holdes det i Barcelona. Og i senere tid har deltakerbåtene blitt satt på vannet. Jeg synes at vi skal se en liten kort film fra 2021 som forteller litt om historien bak den legendariske regattaen. Verdens eldste pokal. La oss se. 170 years. That's a long time. 170 years ago today, the first car was still 35 years off. The Wright brothers' first flight, 52. That's 10 years before the start of the American Civil War. 45 before the birth of the modern Olympic Games. It's the year the refrigerator was invented. Times change, so they say. Well... The America's Cup. The symphony of sea and sky and sail. Some things, they stay the same. 170 years ago, the oldest trophy in world sport was won for the very first time. A sailing race around the Isle of Wight in England. A radical-looking yacht called America beat the British on home waters and took the trophy back to the United States. The legend of the America's Cup had begun, and the winning of it has dominated the sport ever since. For well over a century, the New York Yacht Club welcomed challenger after challenger.
but none could take the cup from the Americans. Until another radical yacht sailed into the history books again. They have won the America's Cup! They have done it! Just like the obsession to win, innovation in the America's Cup never stops. In 2021, the 36th America's Cup will be raced in a new class. You don't need to reinvent the wheel, they say. Sorry about that. We've reinvented the sailors too. A new breed of athlete, part machine, part scientist, engineered to perform at the edge. And the defenders this time? Watch out. The America's Cup wrestles from the USA. The trophy belongs to New Zealand. New Zealand have been on six America's Cup start lines in the last seven editions. If there's a super team in this sport, these guys are it. The America's Cup is now New Zealand's Cup. But keeping the cup won't be a walk in the park. Remember that 170-year-old drive to win? So, yeah, the America's Cup. Not your average sporting contest. For the 36th time, this is history in the making. Men hva med nå? Hva status, Aksel? Ja, nå det to flere lag enn sist I 2021, og alle lagene, bortsett fra Frankrike, ute og tester sin nye båt. Mm. Men disse båtene vil ikke møte hverandre før I august. Mm. Jeg har laget en liten film som viser litt om de nye båtene, og som oppsummerer dagens status. La oss avslutte TV-sendingen med denne filmen. Nå nærmer det seg America's Cup. America's Cup, verdens eldste pokal med historie helt tilbake til 1851. Nå det 37. gang regattaen seiles, og det New Zealand som forsvarer pokalen mot USA, England, Frankrike, Schweiz og Italia som utfordrere. 22. august får vi se båtene mot hverandre for første gang, og det skjer I Barcelona. Da seiler alle de fem utfordrerne mot forsvareren for første og siste gang. Lagene seiler en 75-fots lang, foilende enskrogsbåt, og det nå tredje generasjonen av denne båttypen. Før regattaen I 2021 kunne lagene bygge to båter. Nå det bare tillatt med én. I oktober det en finale I utfordrerkøppen, Louis Vuitton Cup. 12. oktober startet selve America's Cup mellom utfordrerbåten og New Zealand. Til nå det New Zealand som har flest dager på vannet, men deres båt skal fraktes på skip til Barcelona. Og da står forsvareren uten en båt å trene med. Generasjon 3 av AC-75 nesten 1 tonn lettere. De skal også seiles med bare 8 mann, og 4 av mennene med å sykle for å opprettholde trykk I båtens hydrauliske system. Det bare kreftene over vannlinjen som skapes manuelt. Det batterier som gir kraft til alt under vannlinjen. I Barcelona blir det mer sjø enn I New Zealand for 3 år siden. Mye utvikling har skjedd også på hvordan seilene trimmes. Storseil dobbelt, og hvert seil kan trimmes individuelt. Denne generasjonen båter seiles nå også uten akterstag. Alle de nye båtene en utvikling fra båten til New Zealand som vant sist. Schweiz har gått mest radikalt. Italia har den kuleste dekoren, og USA har den lekkeste båten. Her ligger også syklistene med ansiktet bakover. De gjør det mulig med et lavere fribord. Frankrike har kjøpt tegninger av New Zealand, og de vil ha en båt helt lik som forsvarerne. Det vil ikke bli seilt regatta I vind under 6,5 knop, det vil si litt over 3 meter per sekund. Båten til USA har vist at de klarer å komme opp på foilene I bare 6 knops vind. New Zealand
Han på sin side testet sin båt i kuling langt over regattans maksimalstyrke. Seilmagasinet har samlet hundrevis av seilbåttester i en søkerdatabase. Her kan du enkelt finne frem til tester av seilbåter som interesserer deg. Testene er gruppert på bruksområde, båttype, merke, skrogtype, størrelse og prisområde. Her ser du for eksempel at vi hittil har lagt ut over 200 turseilere. Vi har testet 185 båter med i mellom 30 og 40 fot og et par og 20 flersjåksbåter. Du kan også søke etter seilbåter du vil lese om i søkefeltet. Skriver du Beneteau, får du 24 treff på tester som vi har gjort. Når du klikker deg inn på en båt som du er interessert i, får du først opp en side med korte fakta og en oversikt over sammenlignbare båter, før du kan klikke deg inn og lese hele testen. Testguiden vår omfatter utelukkende redaksjonelle tester som journalistene i Seilmagasinet og Seilas har utført for leserne. Abonnentene har fri tilgang til testguiden, og indeksen oppdateres fortløpende med flere tester.